Ok, hva har vi denne uka? Jo, du, jeg har en sak om den antirussiske kunstutstillingen i Malmö. Ok, det fett, Madeleine. Jeg har en sak som sammenligner den norske og portugisiske ruspolitikken. Sweet. Har du den klar til neste nummer? Ja. Bra. Kult. Jeg er også superfornøyd. Masse bra ideer. Jeg tenker her med den Portugal-russaken, er det mulig å få inn noe tiden-relatert content der? Ruspolitikken er jo en jungel. Hvorfor ikke ta seg en safari-yoghurt mens du holder på? Jeg heter Ken Schalg. Jeg driver reklamebyrået Content Content, som fokuserer på content marketing, eller skjult reklame. Og mitt største ønske, det er at mitt byrå skal gjøre journalistikk lønnsomt igjen. Veldig mange gode ideer rundt bordet. Det synes jeg absolutt. Jeg har noen ideer selv. Hvis jeg sier Norges største flatbrødprodusent, da sier dere... Mors flatbrød. Og mors flatbrød er superinteressert i å treffe en yngre målgruppe. Jeg tenker vi lager en typisk natt- og dagsak, får inn noe positivt om flatbrød, så er det win-win. Hva med den ideen du hadde, Nina, om å reise rundt på sånne MDMA-fester i Europa? Så gjør du det, du tar MDMA, men samtidig så du bare spist flatbrød. Ja, jeg har jo cøliaki da. Ja, ok. Men hvis vi bare er litt positive her nå. Jeg har en annen idé. Jeg kaster ballen til meg selv. Rett opp og rett ned. Hva er det du aldri har når du først trenger det? Støvsugerpose. Hva med et abonnement på støvsugerpose gjennom støvsugerabo.org? Kjempehot tema akkurat nå. Vi kunne ha leid inn Lars Berrum på nytt, for eksempel, hvor han kunne ha reist rundt på festivaler i Norge og støvsugd. Så går han tom for poser, og da får han ny. Ja, men begynner vi ikke litt i feil ende her? Det er jo viktig å starte med saken først. Ja. Ok. Jeg skjønner. Så... Vi kan begynne med saken først. Jeg har en sak. Stadig flere homofile som tar selvmord. Mm. Så vi reiser rundt i Europa, besøker pårørende, snakker med homofile i en bil fra Jølstad begravelsesbyrå. En likbil. Med logo. Er det noe? Jeg føler at dette blir ganske feil. Jeg tror ikke det blir feil. Det er jo bare gull. Penger i banken. Ja, men... Kunne jeg bare få tatt og pratet to sekunder med deg, Kent? Yes. Jeg lurer på om vi bare skal roe litt ned på sånn sponset innhold. Jeg tar oss bare 5 minutter, altså. Ja, det kan vi absolutt. Ja? Ja, kan roe ned hele uka. Ok. Vi kan jo bare kutte en journaliststilling, eller en grafiker, eller... Det går fint for meg. Jeg vil kutte, Idun. For hver gang jeg klapper i hendene, så er en norsk journalist som mister jobben. Hva har du tenkt å gjøre med det, Anders? Har du tenkt å ta en aktiv rolle og redde jobben til alle som tror på det og stoler på det? Eller skal vi la dem gå her og nå, og si at dette prosjektet er dødt? Nei, da gjør vi det. Ja. Topp! Så bra! Ja, da tror jeg kanskje at du, Madeleine, tar og ringer Jølstad, og hvis du kan ta kontakt med Lars Berrum. Og så stikker vi til Østeuropa med flatbrød på slepp. Ja. Kjempebra, jeg må gå, så lykke til med alle sakene, og hils Lars Berrum for meg. Takk. Nå bærer det ned på Røde Kors sin hovedkvarter, for der holder vi på å utvikle en sponset Afrikatur i regi av vekklubb.no. Spennende greie. Ok, ha det. Ha det, gjengen. Lykke til, Idun. Ha det.